Som sikkert å skyte mat her også. Ikke skyte mat, ikke skyte mat. Ah, selvfølgelig. Nei. Nei, kom igjen nå. Ja, der. Så bra. Herlig. Så bra. Det sant som skjer, vet du. Når de fokuserer et sånt plan, så andre timer skal være kjempebra, vet du. Og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Nordavind. Og i dag står vi tilbake på PvP Rules. Som dere sikkert kan se, vi er tilbake med Bedwars. For det er det i alle fall en stund siden jeg har spilt nå. Så jeg gleder meg kjempemasse til å spille Bedwars. Jeg merket at når jeg gikk inn på PvP Rules i dag, så var det veldig lite spillere. Det var ikke så veldig mange som var på. Jeg tenker at vi skal da, jeg står nå her i lobbyen. Så det kan være artig hvis vi får med oss noen fans i dag altså. På å annonsere på et lite game her. Så bare skal vi, hallo folkens, skal vi se, Fredrik. Spør om jeg filmer, ja det gjør jeg selvfølgelig. Jeg er ikke så veldig sånn giret på å si det at jeg filmer egentlig. Jeg synes det er litt sånn uprofesjonelt å si det. Ja, jeg filmer, jeg synes det er litt uprofesjonelt. Men, ok, yes, skal vi se. Skal dere være med på et game? Skal vi se her nå. Der, sånn. Skal bare spørre om dere skal være med på et lite game. Oh my god, ja, sier jeg meg her, vet du. Ja, der, vet du. Så bra, så herlig. De er gira. Superbra. Ok, skal vi se her nå. Modern, China, Atlantis. Jeg har veldig lyst på å ta China, egentlig. Skal vi se, Atlantis er også veldig som spill. Catalyst. Nei, ikke veldig gira på det. Skal vi se her nå. Magic, Wally, Western, Frontline. Medieval, Fungus. Fungus har jeg lyst til å spille i dag. Jeg har lyst til å spille Fungus. Ok. Alle sammen, bli med og spille Bedwars på Fungus. Der, skal vi se, hvilken skal vi ta? Tenker den midten da. Fungus 5. Sånn, ok, da kjører vi på. Jeg tenker at jeg ikke skal velge et team her heller. Jeg tenker at den skal automatisk få lov til å velge, så jeg ikke bare tar og velge, bare utvelge noen tilfeldige spillere da. Jeg har sett for det som skjer at hvis jeg går på et lag, så kommer jeg rett og slett. Oi, hva is? Varteste. Hæ? What? Hva i svarteste skjer nå? Hæ? 12 seconds later. Ok, da vet du, nå fungerer den superbra. Ok, skal bare og samle en del bronsje her nå. Skal se hvem jeg er på lag med. Jeg er på lag med Frida og Nido. Det er veldig kult. Veldig kult, så jeg bare tar og bygger meg til midten. Skal jeg ta også powerbuilder. Hva med at jeg heter... Nei, vet du, jeg kan det der. Jeg kan ikke det der. Det er ikke noe vits at jeg prøver engang. Det der er bare waste of time for meg, i alle fall, for jeg klarer ikke det der. Det der er sånn skikkelig profesjonelle bedballspillere gjør, men det... Men det klarer ikke jeg. Sånn, der, da kjører vi på. Skal vi se her nå, Frida der også. Er det Frida som er kanskje det? Altså, for at jeg vil si til dem at de ikke skal fokusere så veldig mye på meg hvis Frida gjør det. Hvis du øper skriver chatten til meg nå. At du ikke skal fokusere på meg, men fokusere litt mer på gamet. Så jeg heller får at du fokuserer på gamet og ikke bare på meg med andre ord. Ja. Ok, skal vi se. Ja, 6 stykker, det går fint. Vi tar og kjøper oss den der, og den der. Og så tar vi på oss og kjøper det vanlige armoret. Så tenker jeg at vi tar og stikker midten en gang. Vi bør kanskje ha med en daskepinne og en pickaxe, sånn som vi har nå. Og så en del mat. Og da er vi egentlig, da har vi det egentlig ganske bra. Supert, ok. Men da stikker vi til midten. Vi tar og gjør det. Nå skjer det med andre han, og så begynner her også. Rikken som dro på trikken. Og for hjem. Ok. Sånn, jeg har i hvert fall blokset å komme opp, det er veldig bra. Men jeg skal prøve å ta ut noen spillere her nå. Skal vi se her nå, der, vi må ta ut dem som har armor, ikke dem som er... Ok, du, Rikken, du, hallo. Det går ikke, du, sånn. Når du slår meg, så slår jeg deg. Etter chat, sånn er det. Der er Frida, kjempebra, da er hun har armor, det er veldig, veldig bra. Veldig, veldig bra at hun har fått på seg armor. Og her har vi nå, og en annen, han tok vi veldig... Enkelt og raskt ut. Og så må vi bare sjekke. Oi, det var mitt lag, ja. Det var mitt lag. Han kanskje får på sånn armbål. Grønn, prøver å komme seg opp der også. Pass på senga. Pass på at ingen kommer over til basen vår. Bare ta og kommunisere litt med teamet her nå. For nå ser jeg at grønn
begynner å bygge seg over oppover her. Da skal jeg ta og møte dem, da skal jeg ta og gi dem en liten varm elskomst da. Skal jeg ta og styr. Halla kompis. Datte jeg selv ned her nå. Jeg gjorde det. Men jeg døde ikke da, jeg gjorde ikke det, det er veldig bra. Nå får de alt gullet som er viktig der. Det går veldig bra, og skal vi se, kanskje vi skal ta og gjøre sånn her, så... Ok, hvor kom han fra? Jeg så han ikke. Jeg så han ikke i det hele tatt. Men det går bra. Vi bare tar og lager oss en ny, og så tar vi og lager oss en daskepinne, og så har vi det. Så er vi egentlig på gang igjen. Og nå ser jeg at Gurs er meg. Ok, Nido tok nytt. Kjempebra. Skal vi se, du skal få lov til å gå først. Nei, ok, du vil ikke det. Nå kommer blå over her også. Ok, the blue team vil dere... Oi, herre Jesus, der kom noen piler, vet du. Skal vi se der, er det rød står der? Er det blå som skjøter på meg, kanskje? Skal vi se nå? Ja, gul er i alle fall, gul er i alle fall. Gul er veldig gira på å ta meg og kjøre. Han er veldig gira. Så skal vi se, kommer vi oss over, så... Han skyter ikke bare på meg, han skyter bare på meg. I'm Dinos, han skyter bare på meg, vet du. Han er bare gira på å ta ut meg og ingen andre. Selvfølgelig, ja. Da blir det selvfølgelig litt vanskelig for meg å komme over når de skal gjøre sånn her. Skal vi se nå, må jeg bare lage meg en liten sånn... Litte tilt her nå, så her kommer jeg... Virkelig over her også, her kommer EBR. Skal vi se, ok, Nido tok den ut. Det går veldig bra, veldig bra. Nå kommer jeg meg over her også. Ah, så bra, herlig. Så bra. Hva heter han der egentlig? Ok, jeg skal ta han ut. Åh, han har bra ting. Ok, han har bra ting. Han der har bra ting. Det har jo selvfølgelig ikke jeg. Jeg kom jo der med veldig dårlig armor, men... ok, nå har jeg bare skyndt meg. Lage litt armor. Det er heldigvis ting som kommer over da. Men vi tar og lager oss armor for det. Kjappen oss med det der. Og så stikker vi over til midten med en gang. Han der også, tar han ut. Han bruker crits, men det får han ikke noe. Åh, herregud! Nei, han der har jo ting da. Han der har jo ting da. Han der har jo litt bra ting også. Skal vi se, få tak i gull der nå så han ikke får det. Åh, herre Jesus, tror jeg vil ikke fighte han der, eller? Tror jeg virkelig gjør det? Nei, det skjer nok ikke, nei. Det skjer nok ikke, nei, jeg skal ikke fighte han der. Det skjer ikke. Han følger garantert etter meg. Jeg er sikkert veldig død snart her nå. Han etter meg i alle fall da. Det skjer jeg, han etter meg. Og så er han sikkert å skyte mat her også. Ikke skyte mat, ikke skyte mat. Åh, selvfølgelig. Nei. Nei, kom igjen nå. Ja, der. Så bra. Herlig. Så bra. Det er sånn som skjer, vet du. Når de fokuserer så mye på meg, så kommer andre teamet som tar det ut. Kjempebra, vet du. Veldig bra, Nido. Veldig bra, Nido. Nei, vet du. Så jeg fungerer som en distraksjon, med andre ord. Skal vi se, der er han også. Kjempebra. Kjempebra. Men jeg har jo ikke noe mye gull, da. Jeg har litt liv. Jeg har ikke noe mat. Gule basen, det er ikke oss. Vi er rød base. Hvor er rød base den egentlig? Den er der, og nå kommer den grønn. Blå kommer. Blå kommer. Frida. Frida har sikkert ikke noe armor, vet du. Frida har sikkert ikke noe armor, eller? Skal vi se her nå. Så nå må jeg bare... Ok. Skal vi se her nå. Nei, ikke det der. Jeg skal breake blokk. Jeg skal breake blokken. Vær snill, Frida. Vær snill, her klarer du, Frida. Jeg har trua på Frida. Frida killed. Ja, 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 kjempebra. Åh, så bra. Så bra. Senga ble ikke tatt ut. Nei, der er det grønn, grønn, grønn. Frida, nei. Frida, jeg tror du tok en. Jeg tror du tok en, Frida. Nei, kom igjen. Du, jeg har ikke noen mat. Ok, kom igjen, vi må bare kjøre på. Jeg har jo ikke noe, vet du. Kanskje, ja, kjempebra, Nido, vet du. Jeg er jo så dårlig. Jeg er jo ikke til hjelp i noe, egentlig. Å, herregud, det er jo egentlig Nido og Frida som gjør alt det arbeidet der, mens jeg bare går og late og ikke gjør en pøkk, rett og slett. Åh, så bra. Nei, det var bra, altså. Det var bra. Det der var, tror jeg, var rett på kanten, tror jeg. Åh, så det der var, det der var virkelig bra. Det der var så bra. Sånn, ender chest oppi der. Ta bare noe bronsje. Jeg tror jeg skal ha med pickaxe, og jeg skal ha med blokksangen her også. Det var virkelig risky å ikke ha med seg det siste gang. Så tar vi og plasserer ut den her i midten, så vi får bare kjørt den ut, så vi bare kan ta og loade inn gull og gull og gull og gull. Bare mer og mer og mer, bare tar og så stekker det opp. Ok, skal vi se nå, vi bare tar og plasserer ut den der. Vi bare tar og ikke bry oss veldig mye om han der. Sånn, skal vi få save dem fem der. Men hva skjer med den som, hva skjer med, hvorfor gjør de sånn der? Jeg skjønner ikke. Er det en strategi eller sånn? Er det det? For jeg hater det glassene der også. Det gjør jeg. Åh, herregud, det var gult lag, vet du, det var gult lag. Det der gikk ikke bra, det gikk ikke bra. Åh, herregud, nei, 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 nei. Det skjer ikke, ha det bra. Det er jo om det der, that escalated quickly, eller dem. Det der gikk jo egentlig så fort, vet du. Sånn, der,
Ikke sette han med bue, ikke sette han med bue. Sånn vet du, kjør på, kjør på, kjør på. Vi på toppen. Veldig, veldig bra, veldig, veldig bra. 15, åh, det mye. Det mye. Skal vi se. Der var du lyst til å komme ut. Kom igjen, der vet du, du tok ikke knockback første gang igjen. Men andre gangen tok du knockback. Skal vi se, jeg ser deg, jeg ser deg kompis. Jeg ser deg. Der vet du, ha det bra. Nei, ja, han døde da. Så bra. Herregud, der er han jo. Han døde var kanskje ikke han der. Han døde kanskje ikke han. Ok, men det blir litt som en sånn daskepinje fight her nå. Skal vi se. Får jeg ta ut her nå? Ja da, der vet du, nå fikk jeg ta den ut. Kjempebra. Kjempebra. Sånn, og så da, og nå må vi bare dra tilbake, altså, nå må vi bare dra tilbake. Er det folk her egentlig? For nå har vi 17 gull, vi har, ja, det er mye. Det er veldig masse, jeg kan, jeg vet, jeg tar og save det heller, jeg. Jeg tar og lager, oi, nå kommer grunnen, herregud, herregud, ok. Hei, han pyser, vet du. Skal vi se her nå, bare tar og putter det i kista, der. Nå har vi fått lagret alt sammen. Samme her også, her er 5 stykker, det var, ja, det er greit, det er greit, det er det. Samme som her også, her er kanskje ingen her eller tatt eller det. Men nå, vi kan jo egentlig bare gå rundt her og bare fighte alle sammen. For at den bare putter jo alt gullet i kista. Vi må jo også begynne å proceede mot, begynne å gå mot grønn også. Blå og forresten må vi ta og gå bortover. Oi, ja, det var, for så vidt, det var Magnus. Sånn, der, du har jo ikke noe andre ting, vet du, vet du. Så jeg kan bare gå over her. Det er, vet du, mens de er på å fokusere på andre ting, så fokuserer jeg på å ta dem her, vet du. Skal vi se, Mats eller Magnus eller hva det heter, jeg tar bare det ut. Sånn, og så tar jeg senga. Ja, nei, nei, det er så greit, vet du, det er så greit. Det er så greit, da tok jeg dem ut. Kjempebra, vi er enda ikke tatt ut. Så det er bra, det er bra, det er bra, det er bra. Slem Nordavind, sier han, vet du. Andinos, det her fungerer ikke. Mats, hva heter han? Magnus, heter Magnus. Magnus Haugen heter han. Jeg må til og med stoppe for å bare sjekke dette. Åh, og der, Rikken er igjen. Det er Rikken som er siste mann. Slem Nordavind, faktisk. Ja, det kan jeg godt si. Rikken, det var der. Og da er det bare grønn og blå igjen, og jeg har protection igjen, og Shamsen har ikke noe bra i det hele tatt. Og det som er artig, det er det som er artig, vet du. Det er det som er artig. Jeg ser at blå er der også. Han har kanskje stacket seg av ganske mye, har sikkert veldig mye bra armor. Ja, vi kunne faktisk gått over der også. Skal vi se nå, Fulmaya prøver å ta ham ut. Det er ikke han som er, det er han som er på basen vår, jo. Shit, det er han som er på basen vår. Åh, herregud, du må si ifra. Jeg må si ifra, hallo. Ok, jeg må regenerate det. Ok, vet du, han tar jo ikke senga vår i gang. Han går bare tilbake. Nei, han har tatt senga vår. Herregud, hvorfor merket jeg ikke det her? Hvorfor merket jeg ikke det her? Fredrik, hvorfor merket jeg ikke det her? Ok, nå, hva skal man gjøre nå? Hva skal jeg gjøre nå? Altså, nå har jeg panikk. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg må bare ta springe opp midten. Jeg må gå tilbake til basen til gul. Og så må jeg kjøpe meg ting. Hvorfor merket jeg ikke det der? Hvorfor merket jeg ikke noe av det der? Hvorfor merket jeg ikke noe av det der? Han skal ikke prøve å stikke av. Du skal ikke prøve å stikke av. Skal vi se. Kom igjen, datt ut, datt ut, datt ut. Kom igjen, datt ut, datt ut, datt ut. Kom igjen. Ja, så bra. Så bra. Herlig, vi fikk den ut. Så bra. Så bra. Nå må vi bare samle opp til å få en enderpøl. To stykker. Nå må vi samle opp til en enderpøl, for vi skal enderpøle over til den blåe. Og så, hva gjør nå egentlig? Hva gjør han blå nå? Hva gjør han bra nå? Datt ut nå. Det gjorde han. Datt ut, men der, nei. Men grønn har jo selvfølgelig basen sin, de har jo basen sin. Ja, men jeg kan jo bare ta og plutselig, det er på! Hva var det for noe? Si det. Hva var det der for noe, Fredrik? Nå ble det jo litt verre for meg igjen. Han her har nok mest sannsynlig ikke en bue, så jeg kan ta og blokke meg over. Nei, kompis, det er... Ah, ok. Ok, vi gjør det på måten her. Det går fint. Det går veldig fint. Det går bra. Der. Ja da, du skal få lov til å gjøre hva du vil. Du skal få lov til å gjøre det. Mens jeg skal få lov til å gå opp her. Jeg skal ta og så lage meg en liten vei over. Sånn. Litt mer smooth sand som her også. Det må jeg ha. Der er død. Skal prøve å ta blå her også. Jeg skal prøve å gjøre at jeg skal gå på soppen her. Skal gå på toppen av soppen her, skal jeg skyte den. Bare for at jeg vil ikke interacte med den. For at, altså, tar han meg ut nå, så er jeg død. Rett og slett.
Det er jeg da, skal vi se her nå. Hva er det han pønsker på? Det er som er spørsmålet mitt. Han står inne i såpen altså. Jeg kan ta hoppene til jeg kan ta hoppene bort hit. Han har bygget seg helt inn. Hva er strategien der, tror jeg. Så tar vi strength igjen. Jeg vet at jeg har strength allerede, men vi bare tar den. Skal vi se, halvkompis. Der, sånn. Det var ikke så mye vanskeligere enn det. Skal vi bare ta og komme oss inn her. Nå begynner han sikkert å gå ut, eller så... Hvor er senga egentlig? Denne her, den. Heitene? Ja, der er han. Stikk du til midten, eller? Hvor stikk du han? Du stikk til midten, vet du. Det gjør du. Men da tar jeg deg ut, dessverre. Den strategien der, den er jeg kjent med. Den er jeg kjent med. Så GG, det ble en lang match på 22 minutter. Det der var GG. Å, herregud, se her da. I chatten og hele pakka. Se her i chatten nå. Å, herregud. Nei, men vet du, det var veldig artig å spille Bed Wars, det var det. Det var kjempeartig, det er alltid artig å spille Bed Wars. Veldig artig å vinne igjen, for jeg føler at jeg nesten aldri vinner å spille Swine Games, eller Bed Wars, eller Sky Wars. Eller Sky Wars har jeg vunnet en del på i min... Jeg har vunnet en del på Sky Wars, det har jeg. Jeg kan ikke si at jeg ikke har vunnet. Men det var i hvert fall veldig artig å vinne på Bed Wars igjen, det var det. Skal vi se, her har vi serien nå. Alla, alla. Hvor er kappa di? Kappa mi er denne her, sånn. Det er den, ja. Så jeg må si tusen hjertelig takk i alle fall for å se på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den, håper jeg virkelig at du fant den underholdende. Det var i hvert fall kjempeartig for min del å spille Bed Wars. Så det hadde vært veldig kult om du kunne ha vist din støtte med å klikke på en tommel opp. Ta gjerne også legge igjen en kommentar. Ta også gjør det. Så får du gjerne ta også klikke på abonner-knappen hvis du enda ikke har gjort det. Det har vært i alle fall veldig, veldig hyggelig. Så får du ha en riktig god dag videre, så får du ta oss og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!